kjære landsmøte. Jeg også ny her. Og derfor vil jeg benytte anledningen til å la dere bli litt mer kjent med meg. Jeg heter Erlend Kjeldrup, og jeg ønsker å fortelle dere to litt sære fakta om meg. Det ene at jeg veldig glad i det man kaller alternate history. Det en intellektuell øvelse hvor man prøver å se hvordan historien ville vært hvis du endret enkelte konkrete fakta. Det andre fakta om meg at jeg mot nedrustning av atomvåpen. Og for å prøve å forklare de andre, så skal jeg prøve å bruke den første litt. Hvis vi tenker oss den kalde krigen, en lang, intens satellittkrig og kulturkrig mellom to stater, og så forestiller vi oss den uten kjernekraft og våpen. Jeg kan selvfølgelig ikke si noe sikkert, men det jeg absolutt tror, at det kunne ha utviklet seg til å bli en global tredje verdenskrig. Og jeg tror det viktig da å huske på at en sånn global, konvensjonell krig også forferdelig ødeleggende. Kjernefysiske våpen, på tross av hvor forferdelig de faktisk fungerer faktisk som en veldig effektiv sikkerhetsventil etter min mening. Og jeg drømmer om en dag hvor liberale verdier sikrer en stabil verden og sikrer verdensfred. Jeg gjør virkelig det. Og den, jeg tror ikke vi der helt enda. Men den dagen vi der, da kan jeg love at da skal jeg stå skulder til skulder med alle her og forlange nedrustning. Inntil da, så jeg rett og slett redd for hva slags verden vi skaper. Takk for meg.